Detta är historien om Drumtochty Castle, skolan för norska barn under krigen. Filmen är tatt upp av statsråd Nils Hjelmfeldt och Jakob Rørvik, skolens sista styre. Den visar sprättig glimt av ett litet blad i norsk skolhistoria som är väl värt att ta vara på. 1941 blev ett dramatiskt år för kystbefolkningen. Med raidene på Måløya och Lofoten flyktet många familjer över till England samman med invasionsstyrkorna. Värre än brännande byar är en krig som ingen kan se, som lägger ett giftigt slim, slör över bjärker och jord och sne. Andra tog sig på egen hand över havet, ofta i skröpliga farkoster. Många rakk aldrig fram, Englands farten var ett faktum. Då tyskarna startade ett fälttåg mot Ryssland i juni 1941 blev den norsk-russiska verksamheten på Svalbard strax brännande aktuell. Försyningslinjerna mellan Storbritannien och Sovjet måste hållas klara. Efter norska, ryska och brittiska förhandlingar blev det beslutet att alla Svalbards beboare skulle evakueras. De två ryska samfunden Barentsburg och Gurmansk fick först besked. Cirka 2000 människor fick halvannat dygns varsel för de blev fört i Murmansk av 20 000 ton Empress av Kanada. 80 dagar efter var det norrmännens tur. Fjorden in till Longyearbyen var plötsligt full av jagare, kryssor och andra krigsskip. Landgangstroppen myllde till land i den lilla byn. Fangstfolken blev hämtade från sina stationer och vaktmannskapen vid Kings Bay och Sveagruvorna blev brakt till Longyearbyen. Ordren var att evakuera befolkningen och ödelägga de viktigaste maskincentra slik att tyskarna inte skulle nyttiggöra sig gruvorna. Det måste vara en rystande upplevelse især för barna som följt att detta var deras hem. Nu skulle det föreställa ett land långt borta till en oviss och okänd framtid. I löp av någon dag blev hela befolkningen fört ombord i Empress av Kanada och evakuerat. Av dessa 900 människor var 55 barn. Det var bara de nödvändigaste eiendelar de fick ta med sig. Den norske prästen på Svalbard, Kruse, fortäller. Det blev hektiska dagar, 10 brudevielser och ett kyrkejubileum som var planlagt och skulle feiras. Kyrkan blev pyntet med norsk och engelska flagg. Ett orkester från den engelska flåten spilte i kyrkan och en högre officer läste dagens text från koret. Den 2 september förlot konvojen Svalbard. Bålene från den brännande ryska byn Barentsburg lyste upp i natten och röken lades över landskapet. Överfarten var till dels stormfull. Sex dagar senare ankom konvojen välberget till Clydefjorden i Skottland. Detta Shaftesbury Hotel i London är ett känt mötested för norrmän under krigen. Regeringen köpte för att inkvartera flyktingar för de grejde att skaffa dem arbete och boliv. Det var ingen lätt sak i ett bombahärjat land. Evakuerade från Lofoten och Svalbard blev placerade i London, Glasgow och Böcke. Klassrummet för barna i London låg vägg i vägg med denna kantinen.
storbylivet var helsefarlig for barna. Derfor arbeidet Hjelmtvedt for å opprette en internatskole I landlige omgivelser. Shaftesbury ble et kjent møtested, ikke bare for flyktninger, men også for forskjellige kommittéer I for departementer og regjering som hadde tilknytning til situasjonen I Norge. Overgangen for barna var ikke enkel, men ganske spennende iblant. Her kommer et opptak BBC har gjort av kong Haakons 70-årsdag, 2. august 1942. Det gikk som forfilm på kinoene. Barna marsjerer bak regjeringen opp foran tribunen og overrekker blomster til kongen og kronprinsessen. Hun kom fra USA for å være med på feiringen. Og barna fikk stå æresvakt og være med på hele høytideligheten. Which is over 20,000 strong, but the whole people of Norway, who throughout have been a thorn in the Nazi flesh. The United States ambassador to the exiled governments, Drexel Biddle, with Mrs. Biddle, sat with the Russian ambassador to Norway, and with the Polish and Czech representatives. Norway's best tribute to the man who has been 37 years her king was the expression in this parade of her determination to fight till the Nazis are completely beaten. British Council fant steder som passet for internatskolen. Drumtochty Castle som lå I et meget vakkert dalføre sørøst for Aberdeen. Regjeringen fikk tilbud om å kjøpe det for 1850 pund, og med på kjøpet fulgte en eiendom på 270 mål. Arkitekten sa at om vi solgte blytak som skrap, ville det dekke hele kjøpesummen. I mars drøftet Hjelmtvedt, Hundvin og Rørvik ombyggingen med arkitekten og byggmesteren. Hjelmtvedt besøker en arbeidsleir som skulle rydde opp rundt skolen. Vanskene med å skaffe fagarbeidere og materialer var store og mange. Så kom betjeningen og tog fatt. Det ble jobbet lange dager for at alt skulle være klart til barna skulle komme 7. oktober. Og så kom barna fra London, Glasgow og Buckingham. Dagene frem til den høytidlige åpningen den 2. november gikk fort. Kong Haakon skulle åpne skolen. Alle ventet spent på at han skulle komme. Kongen blir helt velkommen av statsråd Hjelmtvedt. Foreldre og pårørende var innbudt, og her står de I en lang rekke. Åpningen av skolen vakte en utrolig stor interesse. Hjelmtvedt sier sin bok, Vekstår og vargtid, at verdenspressen var til stede, og det var det dekning for. En grunn til dette var at kongen selv skulle stå fadder for skolen, en annen lærernes og kirkens faste holdning på hjemmefronten.
Det var I de dager at Roosevelt sa «Look to Norway». I denne filmscenen gikk så forfylt på kinoen over hele Storbritannia. Bildet av kongen midt I barnefokken blir også brukt I verdenspressen. Professor Sommerfelt I Høgre I samtale med sjefen for Homeguard. Ambassadør Kolban. Fru Kolban hilser på skolens første husmor Sigrid Jørgensen. Kronprins Olav I samtale med statsråd Hjelmtveit. Og her med Benum og Rørvik. Kronprinsen fortalte at Harald hadde lyst til å gå på denne soveskolen. Harald var I under krigen I Amerika sammen med sin mor og søstre. Kronprinsens adjutant, oberstløytnant Østgård, og skolens første styrer Lilledal. Tatt I betraktning at slottet var bygget for andre formål, egnet det seg godt som internatskole etter ombyggingen. Skolen var femdelt, og de fem klasserommene lå sydvendt og var store og gode. Undervisningssituasjonen måtte tilpasses barn med svært ulik skolebakgrunn. Enkelte kom fra engelsktalende land og hadde problemer med norsk. Det samme gjaldt også for engelsklæreren som kom fra Wales. Ingen av lærerne hadde erfaring fra internatskole. De største problemene var likevel mangel på undervisningsmateriell, lærebøker og håndbøker. Alle skolebøker måtte hektograferes opp, og de var derfor små og kjedelige. Arbeidsskoleprinsippet den gangen var slått igjennom I norsk skole, ble hos oss en dyd av nødvendighet. Engelske pedagoger var svært opptatt av omforming av sitt eget skolesystem. En skrev I Times en lengre artikkel om opplegget på Drumtochty. I den store ballsalen var det god plass for skolens 70 elever og 30 ansatte, så den ble brukt som matsal og festsal. I krigsåren var det stor mangel på norsk arbeidskraft. Hjelmtveit arbeidet nå for hushjelper over fra Sverige uten at det lyktes. Så de ansatte fikk lange arbeidsdager. Foruten husmor og hushjelper, sykesøster, kontordame og vaktmester, måtte skolen også ha egen snekker, samt maskinister skolens eget e-verk. Egen skomaker måtte vi også ha. Vi måtte være selvforsynt med poteter og mest mulig av det vi brukte av grønnsaker. Derfor trengte vi også en gartner. Skolens husmor Sigrid Jørgensen får her en velfortjent klem. Hun var lærer I Sørvågen og flyktet sammen med sine elever over til Storbritannia. Skolegang mer enn bøker. En arbeidsgjeng bygger friluftsscene med vaktmester Døvik som lærer. Materialer,
er mangelvare, men problemet er lett å løse når en er skogeier. Arthur Olsen tar fatt på våre arbeid. Et lite glimt fra slottstaket. Skolen har en egen tennisbane som ble flittig brukt av både elever og ansatte. Gjertrud Halsø kastet jakka for å bli med i leken. Terrenget rundt skolen egnet seg ypperlig til små turer. Og det var vanlig at både skolens betjening og gjester tok lange fotturer i fjellområdene. Her ser vi en soldat på besøk, snekker Johansen, skolestyrer Liljedal og fru Bratland, vaktmester Døvik. Og her kommer statsråd Hjelmtvedt som slutter seg til laget. Drumtochty dalen er frodig og fruktbar og til dels med stor skog. Den største grana i Skottland står bare 200 meter fra slottet. Ikke rart at mange av elevene synes av dalen minnet om Norge. Men det gjorde ikke de slake fjellskråningene rundt dalføret. Det var typisk skotsk høyland med lyngbrune vidder og buskekratt med gule blomster. Men her var et friareal som ga en ideell tommelplass for barn og et ypperlig turterreng. Opprinnelig tilhørte dette området slottet. Slottet var bygget som jaktslott omkring 1600. Her ble det holdt fester i jakttiden. Den vesle dalen har nok ofte vært fylt av lyden av jakthorn, hundeglam og glade gjesters rop og latter. Eieren av slottet støtte bonde prins Charlie, som forsøkte å vinne landet fra Stuartetten. Han ble slått i 1745. Eiendommen til hans tilhenger ble så beslaglagt og solgt. Slik kom dette slottet i henne på en rik bankmann. Han bygget på slottet for 30 000 pund. I den tiden var det 42 tjenere på slottet. Da Hjelmtvedt kom dit mars 42 for å se på eiendommen, satt en eldre dame i hålen inntil et sjal foran en fattigslig varme på en stor peis og bød på en nice cup of tea. Hun og en tjenestehjelp bodde da helt alene på slottet. Drumtochty var vide kjent for sitt blomsterflor. Rododendenbuskene står så tett at de dannet et ugjennomtrengelig kratt, og om våren blir hele dalen dekket av et utrolig blomsterhav. Slottet var bygget i rød sandstein. Det var også kapellet som i sin tid tilhørte slottet. Hovedbygget som ble bygget i 1880 samtidig med kapellet var den sentrale og største delen av slottet. Ballsalen derimot var bare 30 år gammel. Turer i terrenget var en fin avkobling både for store og små. Denne fargefilmen som går nå, det er den eldste reportasjefargefilm som fjernsynet har i dag. Søndagen startet med at det norske splittflagget gikk til topps på slottstårnet. Så fulgte flaggparaden. Den ble alltid avsluttet med at vi sammen sa «Gud bevare kongen og fedrelandet». Gudstjeneste i slottskapellet hørte også av og til med i søndagens program.
Og her ser vi skolen I samlet flokk til slottskapellet. I denne elva var det mye småaure til stor glede og fristelse for smågutter, og til stor fortvilelse for husmor som måtte ta seg av alle strømpene. Her hundvin med sin første fødde. Og søster Maja gokser med storfamiljen små på armen. En trofast arbeidsgjeng I søndagsklær foran hovedinngangen. Doktor Dedeken fra det norske hospitalet I Edinburgh. Han hadde tilsyn med barnas helse. Festlige stunder var det mange av, og høytidsdager ble alltid feiret. Dette dåpsdagen til Berit Hundvin. Hun ble døpt I slottskapellet. Utenom skolens folk var det mange tilreisende gjester til festmiddagen. Berits søster, morsøster, holder dåpsbarnet. Til høyre står Hundvin, fru Sandvik, konsul Sandvik, skolens tannlege Ingeborg Ram og husmor. Og så det en ny hverdag. Hallo, konsul Sandvik. Det var hyggelig å se deg. Du var en god støtte for oss mange gang. Sykkelen, det var vel noe av de gildeste elevene hadde seg å tumle med. Og den ble flittig brukt både av elever og lærere. Og mange som likte å vise seg fram I sin fineste stas. Ved åpningen av skolen sa kongen I sin tale, «Det viktig å vinne krigen, men vi må også vinne fremtiden og fremtiden av barna.» De må tas vare på, ellers seieren forgjeves. Til barna sa han, selv om dere lykkelige her og de håper de dere vil bli, tenk på dem som hjemme og glem dem ikke. Be for dem. Husk dere norske og deres plikt å være gode norske representanter. Ingen må tenke stygt om Norge eller nordmenn på grunn av det du sier eller gjør. Ta godt vare på slottet og på eiendommen. La det bli sagt om dere det samme som blir sagt om våre soldater når de forlater et slott de var innkvartert I. Det var penere da de reiste enn da de kom. Her blir kongens appell tatt alvorlig. Og med en eiendom på 270 mål, så det rikelig med tomleplass. Men der også rikelig med arbeidsoppgaver. Og her går arbeid med liv og lyst. I Skottland det mye regn. Været ikke alltid så bra som du ser her. I bakgrunnen stallene som tidligere tilhørte slottet. Dessverre fikk vi ikke kjøpe disse. Meget hadde vært enklere
om vi hadde fått benyttet stallene da regnet silte nedover oss. Her synger Rigmor og Kitty duett. Og I det fine været, da hadde vi mange morosamme stunder, og her det hundvind som spiller bajas og deklamerer Terje Viken. Neppe slik som Ibsen selv hadde sett det fremført. Arne som Askeladden og Bjørn og Odd som Per og Pål og Egil som konge og Rigmor som prinsessa så ingen kunne målbinde. Skolen hadde egen speidertropp med nær tilknytning til skotske speidere. Det godt med en god venn når en får brev fra mor og en selv går I første klasse. 17. mai blir alltid den store festdagen med norske og skotske gjester. Da stod rododendron I fullt flor. Her en gruppe som tilhører det Shetlandsgjengen på besøk. Noen av disse bunadskledde damene norske. De gift med skotske skotter og bosatt I Skottland. To av våre jenter omsvermet av skotske gutter som vil feire dagen sammen med oss. Og dette engelsklærer Mrs. Smith fra Wales. Med den H4-formasjonen vil barna hedre kongen. Settende mai toget på vei til slottskapellet. Foran blir det båret et silkeflagg, en gave fra et norsk skipsmannskap til kapten Haraldsen på MS Slemmestad. I brevet som fulgte dette flagget stod det. Vi ber om at dette flagget blir tatt med tilbake til et fritt Norge og båret opp mot slottet når vi og kanskje mange med oss ikke med. Dette flagget blir tatt med hjem til Norge, og hver 17. mai bæres det opp mot slottet I fronten av barnetoget. Folk fra distriktet feirer dagen sammen med oss med sekkepiper. Stater og jenter holder selv festtalen for dagen. Året omme, og vi opplever den 17. mai på ny. Splittflagget går til topps. Det blir flaggparade, kirkegang og leik. Just slik som vi feirer dagen hjemme I Norge. Her kommer toget ut fra skolens kapell. Og her nok dagens høydepunkt for mange av elevene som synes at leikene det toppen. Og etter leikene kommer iskremmen.
Detta tittare. En ny festdag I storfamiljen. Ingeborg Devik ska skifta namn och bli fru Astrup. Och så går följet I kyrkan. Och här är bruden. Och där I kyrkan. Bak brudgummen skimtes Kerstin Nilsen som då var husmor. Jäntret med Bente Kaspersen på armen. En av de riktigt stora begivenheter var då kronprins Ola besökte skolan. Skolesyra Ivar Benum och Grete går för att möta Måvareke Blomster. Kronprinsen mitt I en jublande barnflock. Och där var icke gleden bara påtatt. Kronprinsen plantet ett granträ som idag är vuxet till ett stort tunträ. Och som nåvaren äger av slottet är megis stolt av. I Storbritannien var det en del klubber som kallade sig för Fritjof Nansens klubber. Klubben I Glasgow kontaktade Jentveit för att få arrangerat en Nansenläger på Drumtochty sommaren 43. I allt deltog det 9 nationer, Jentveit representerade Norge. Lägren blev avslutet med att varje nation överlevet sitt nationalflagg. Jentveit tog emot på vägna av Norge. Flaggen skulle efter krigen tas med hem. Samtliga nationer som deltog avlade löfte om att komma till Norge för att hämta flagget tillbaka. Krigen är över. Vi ska förlata slottet och glädjen är till att ta och följa på. Tack till Hjälpvärt och tog ett så enestående ansvar för Drumtochty familjen och för att han tog upp den I filmen till glädje för oss alla. I mitten av maj reiste kronprinsen hjem. Slik husket vi han fra noen rike dager. I tankene fulgte vi han. Og som han gledet vi oss til å bli forenet med våre egne I et fritt Norge. Denne bostaden vår, og vi elsker den for hva den var, hva den hva den blir igjen. Og som kjærlighet gror av den hjemlige jord, skal den gro av vår kjærlighets frøkorn igjen. Slik skal en konge være så rolig og så rank.
Du vår egen ære, ulastelig og blank. Selv på den tunge dagen da skjold og verge brast, og da vår hær var slagen, stod du fremdeles fast. Vi ventet deg tilbake, her ditt folk, ditt land. Dette bildet må jeg få lov til å fryse en liten stund. Vi husker alle dag. En liten røver den gang. Glad i skinnlue, sykkel og fart. I dag han ansatt i NRK. Og uten hans hjelp hadde det neppe lykkes å få filmen overført i video. Takk, Dag.